to know what that dream is that you have. That dream that you're holding in your mind, that it's possible. Det kan bli litt tøffere med seg selv, og hverandre ikke minst. Det å kunne kreve litt mer av hverandre. Emma! Rett inn nå! Stup inn nå, Grønne! Kom her! Kom her, Tangen! Rett inn nå! Ja! Hyggelig! Vi har et stykke å gå, og det er heldigvis en lang sesong. Nå er det bare å glede seg til seriestart og fortsette det gode arbeidet som er lagt ned, og gutta gjør en kjempejobb.